Hei sann. Hvor er vi hen i dag da? Vi er på et hotellrom. Jeg kan jo begynne med å skru på lyset. I dag så er vi i Chamonix, nok en gang. Forrige video var også fra Chamonix, og denne videoen er også fra Chamonix. Men det er kanskje ikke så rart at jeg har lyst til å oppsøke det stedet her om igjen og om igjen. Sjekk den utsikten fra hotellrommet. Helt sinnssykt. Jeg bor på et hotell midt i sentrum. Her har vi det vi trenger. En seng. En liten skrivepult. Minibar. Det kan jo være kjekt å ha. Skap. Og så et bad. Med badekar og dusj. Og vask og toalett, selvsagt. Jeg skal ut igjen ganske med en gang. Jeg skal treffe en norsk kompis som bor og jobber her. Og jeg har tatt med litt godsaker til han fra Norge. Nemlig brunost. 2 forskjellige typer brunost. Bilar. Det er vel egentlig en svensk godteritype, men vi spiser det i Norge også. Og selvsagt norsk melkesjokolade, som er den beste sjokoladen i hele verden. Så vi skal rett ut nå, finne kompisen min, og så skal vi overlevere godsakene til han. Jeg hadde egentlig ikke tenkt å dra til Chamonix denne helgen. Vinteren var stort sett over i høyfjellet sist jeg var her. Men i midten av april kom det plutselig en skikkelig snøstorm. Og med den stormen kom det også 4 meter med snø. Brått var vinteren i full gang igjen i høyfjellet. Se på de spisse fjellene. Det er ganske kult, selv om vi nærmer oss mai måned, så er det fortsatt kjempemye snø. Klokka er nå 8:30 på kvelden, men det er fortsatt ganske lyst ute. Det nærmer seg sommer. Det her er virkelig verdens kuleste sted. Jeg kan umulig være den eneste som mener det. Og der borte skal jeg treffe kompisen min på MBC, et mikrobryggeri. Dagen etterpå står jeg opp grytidlig. Jeg går mot bakeriet, som er blitt mitt faste frokoststed, og nyter en skikkelig stor frokost, med masse kalorier, sukker og koffein, slik at jeg kan holde et høyt energinivå på fjellet i mange timer. Etter frokost går jeg til gondolen, som skal ta meg opp på toppen av Aiguille du Midi. Akkurat som i forrige video, så består også denne gondolen av 2 separate gondoler. Så først tar jeg meg opp til en mellomstasjon. På mellomstasjonen må jeg deretter bytte gondol, slik at jeg kan komme meg opp til toppen. Det er som sagt grytidlig på morgenen, så det er ikke veldig fullt. Det er bare de aller ivrigste som er på plass nå klokken 7. Den siste turen fra mellomstasjonen til toppen er en luftig opplevelse. I det dørene åpner seg, så merker du med en gang en forskjell. Det er tydelig at du nå er veldig høyt oppe. Det er en kald luft som treffer deg i ansiktet, og du merker også at luften er tynnere. Men det glemmer du med en gang du kommer ut. Da blir du møtt med denne mektige utsikten.
En liten fun fact om denne broen. Jeg har faktisk en kompis som fløy under denne broen for cirka 10 år siden. Det er ganske rått å tenke på. Det må ha vært en utrolig opplevelse å stått her når de kom flygende. Planen min nå er å bevege meg ut på isbreen. For å kunne gjøre det trygt, så trenger jeg å ta på meg stegjern. Det er omtrent det samme som brodder, bare på steroider. Brodder på steroider, kan man si. Det neste jeg må gjøre, er å sikre skiene mine på ryggsekken, slik at jeg kan fokusere på å gå rett frem og holde balansen. Når jeg har fått på stegjern på skoene, og skiene er sikret på ryggsekken, så kan jeg bevege meg ut av det sikrede området. Når man går forbi denne porten, så er man overlatt til seg selv og sin egen forsiktighet. Det er selvsagt mange folk på breen, men her ute så har man ansvar for seg selv. Derfor gjelder det å være litt mer forsiktig enn man kanskje er vanligvis. Det er en bratt spasertur ned ryggen på Aigidumidi for å komme til breen. Du kan kanskje se nå hvorfor det er nødvendig med stegjern. Selv om man har noen enkle gjerder på hver side, så er det best å unngå å falle. Det er langt ned på begge sider. Men med gode stegjern på skoene, så er man trygg på innsiden av gjerdet. Nesten nede på breen, så oppdaget jeg noen folk som hadde krøpet under gjerdet for å starte skituren sin derifra. Det var en veldig rar plass å starte på, tenkte jeg. De står jo ganske utsatt der. Men når jeg kom nærmere, så forstod jeg med en gang hvorfor. Det viste seg å være svensker på tur. Generella platser. Nå er vi kommet ned fra ryggen, og her er det trygt å ta på seg skiene. Men før jeg kan gjøre det, må jeg ta av meg stegjerna. Deretter må jeg sette de tilbake i en spesiell pose. Stegjerna er ganske spisse, og jeg vil ikke at de skal stikke hull på alt det andre som jeg har i sekken min. Nå er jeg klar til å ta meg videre på ski. Herfra går det mye mer effektivt. Men jeg må fremdeles være litt forsiktig. Selv om jeg er på tryggere grunn, så er det fortsatt langt ned dersom jeg skulle falle. Planen min er å starte turen litt lenger borte på fjellet. Derfor samler jeg litt fart, slik at jeg kan skli lengst mulig på skiene, og på den måten spare litt energi. Man merker tydelig her i høyfjellet at man bruker mer energi enn man gjør lenger nede. Dersom du har fulgt kanalen min en stund, så har du gjerne sett
at jeg foretrekker å bruke vinge for å ta meg ned fra fjell. I dag er ikke noe unntak. Jeg befinner meg nå på nordsiden av Aiguidou-Midi. Og planen er å stå på ski så langt det lar seg gjøre. Deretter skal jeg bruke vingen til å fly videre når terrenget blir for krevende for å stå på ski. Nordsiden på dette fjellet er bratt som bare det. Og det er nesten umulig å stå på ski her, med mindre du har en vinge over hodet. Men det finnes selvsagt en god del galne franskmenn som står på ski ned nordsiden på den tradisjonelle måten. For min del så blir det alt for krevende. Å stå på ski ned her på tradisjonelt vis, det er forbeholdt de som er spesielt interessert. Og de som er ekstra galne i hodet sitt. Jeg personlig foretrekker denne metoden. Dersom du har sett forrige video, så husker du kanskje også hva denne kombinasjonen heter. Jeg kan si det i tilfelle du har glemt det. Denne kombinasjonen av å stå på ski med en vinge over hodet heter speedriding. Det er en videre utvikling av paragliding, en sport som franskmenn oppfant i sin tid. Flyturen min nærmer seg nå slutten. Nå må jeg begynne å forberede for landing. Jeg velger å lande ved mellomstasjonen, slik at jeg veldig effektivt kan komme meg opp igjen til toppen. Oi, oi, oi. Det var aldeles nydelig. Herlig start på dagen. Det er ikke hver dag du kan starte dagen med å fly fra en nesten 4000 meter høy fjelltopp. Nå skal jeg pakke vingen, og så skal jeg prøve en tur på andre siden av fjellet. Bli med på det. Og med det så bærer det rett opp igjen. Slike dager som dette er ikke hverdagskost i Alpene. Så det gjelder å utnytte det gode været når man først har det. Og når jeg ankommer toppen, så bærer det rett ned igjen den bratte ryggen. Og vips, så står jeg på take-off igjen. Yeah, boy! Okay, Arnaud. Bon vol! Nå har jeg møtt en fransk kompis som skal være med på neste flytur. Bon vol betyr god flytur på fransk. Kompisen min og jeg skal fly til venstre, i stedet for å fly rett ned. Vi skal fly over isbreen som heter Glacier Boson. For å komme oss dit, må vi først fly over gondolen som vi kom opp med. Vaieren, som gondolen henger i, kan være vanskelig å få øye på fra luften. Derfor er dette en linje som krever litt nøye planlegging på forhånd. Kompisen min har aldri flydd denne linjen før. Derfor er planen at han skal følge etter meg. Og så skal jeg lose han trygt ned til landing. På min venstre side nå, så har vi Mont Blanc, Europas høyeste fjell.
Det er en helt sinnssyk naturopplevelse å fly inn over dette området. Og nå nærmer vi oss også selve indre fileten på ruten, Glacier de Bossons. Det er utrolig kult å se en ekte isbre av denne størrelsen fra nært hold. Dette er et veldig farlig sted å ferdes til fots eller på ski. Men ved å fly over, som jeg og kompisen min gjør nå, så får vi likevel oppleve dette fra nært hold på en trygg måte, uten at vi legger igjen noe fotavtrykk på breen. Når vi flyr over isbreen, så får vi også stirret rett ned i de mørke bresprekkene. Man blir litt ydmyk når man ser langt ned i isen. Man føler veldig sterkt at dette er et sted mennesker ikke skal oppholde seg for lenge. Samtidig så er man veldig takknemlig for at man får lov til å oppleve dette. Det å fly over isbreen er en veldig sterk naturopplevelse. Men nå er det på tide å tenke på neste punkt. Nå må jeg og kompisen min komme oss til landingsområdet vårt. Det er langt ned dit. Vi skal nå helt til bunnen av dalen, så vi har et godt stykke å tilbakelegge for å komme oss dit. Det er heller ingen snø her nede, så vi er nødt til å lande på gresset, med ski på beina. Det er en litt rar følelse. Pas mal, hein? Absolutt ingen dårlig flytur. Så nok en gang, nå er det bare å pakke vingen og så komme seg opp igjen. Prøve å få en tur til før skyene kommer og ødelegger moroa. Jules, la dernière fois. Arrive, bravo mec, tu la tiens trop, laisse-la descendre là. Landingsområdet nedenfor Glacier de Bossons er veldig langt fra sentrum. Så for å komme oss tilbake, må vi ta buss. Chamonix har et veldig bra system med buss og tog. Og dersom man kjøper skikort til gondolen, så har man gratis kollektivtransport inkludert i skipasset. Nå er jeg tilbake i Chamonix, og det er bare én ting å gjøre. Det er å komme seg opp igjen på fjellet. Jeg ser mange som sitter på kaféer langs gatene med en øl i solen. Det hadde vært veldig godt. Men jeg er her for å utnytte fjellet. En øl i solen får vente til etterpå. På toppen så bestemte jeg meg for å ta enda en tur fra nordsiden av Aiguille-du-Midi. Dette er den 8. turen jeg tar fra toppen i dag. Så jeg merker nå at jeg begynner å bli sliten mentalt. Den tynne luften påvirker også konsentrasjonen. Luftsport generelt er veldig slitsomt mentalt. I det man setter utfor, så får man en voldsom tilførsel av adrenalin og endorfiner. Men dette roer seg veldig fort ned når man har landet. Og når man får slike, vi kan kalle det oppturer og nedturer, flere ganger for dag, da blir man til slutt veldig sliten i hodet.
Den tynne luften er også noe som forsterker den mentale påskjønnelsen. Derfor er det viktig å ikke stresse, drikke nok vann og gå på kalorioverskudd. Og generelt sett bare ha god tid og nyte dagen. Og apropos kalorioverskudd, det er en stund siden forrige måltid nå. Så jeg og kompisen min, vi er enige om at det er tid for en pause. Og vi trenger heller ikke gå langt for å få oss en hvil. De har nemlig en kafé og en bar her på mellomstasjonen. Et veldig godt sted for å fylle på med energi i løpet av dagen. Man kan heller ikke klage på utsikten fra kaféen. Den er virkelig i verdensklasse. Men utsikten er vel i verdensklasse uansett hvor i Chamonix man befinner seg. Jeg bestilte en panini til lunsj. Min franske kompis nøyde seg med en sigarett. Med en panini i magen, så er jeg klar til en siste tur fra toppen. Og siden dette blir siste tur, så skal jeg nå fly ned baksiden av fjellet. Allons-y là, s'il vous plaît. Je vous laisse avancer dans la cabine, s'il vous plaît. Så da er vi her igjen. Og nå så skal jeg fly den veien ned Valle Blanche. Vi ser det står en mann på takeoff og gjør seg klar til å gjøre det samme. Klokka har blitt 2 nå, sånn cirka. Så jeg hadde egentlig tenkt å gjøre denne linja litt tidligere. Men det er jo sånn når man driver med det her, at man må nesten følge vinden. Og vinden har pekt meg utfor nordsiden i hele dag. Men nå har det snudd. Nå skal jeg endelig få prøve sørsiden. Det har jeg hatt lyst til kjempelenge. Jeg har aldri gjort det før, så første gang på sørsiden, det skal dere få være med på. Jeg har stått på ski ned sørsiden en gang, så jeg vet sånn cirka hva jeg kan forvente, men jeg har aldri flydd der. Men jeg vet hvor jeg skal ta av, og jeg vet hvor jeg skal lande. Og så tenker jeg at imellom der, så skal jeg bare nyte utsikten. Så bli med, så skal vi fly på sørsiden av Aiguille du Midi for første gang, sammen. Så da står vi på takeoff. Litt nervøs selvfølgelig. Man er jo alltid nervøs når man skal gjøre noe nytt for første gang. Men det her blir svingøy. Så let's go! Nå så setter jeg utfor den linjen som heter Valle Blanche. Dette er en av de mest ikoniske turene i Alpene. Valle Blanche er vanlig å utføre bare iført ski på beina. Men det er også veldig fint å fly nedover her. Dersom du skal til Chamonix og stå på ski en dag, så kan jeg varmt anbefale å leie en guide som kan vise deg veien ned Valle Blanche. Det er en lang skitur, og det er mange plasser hvor man kan velge feil vei. Det er også en del farlige bresprekker som kan være veldig skumle å falle ned i. Men med en guide så kan du bli loset trygt ned, og bare nyte en unik, alpin naturopplevelse. Jeg hadde også med meg guide første gang jeg var her. Så selv om dette riktig nok er første gang jeg flyr denne linjen, så er jeg trygg
på at jeg finner rett vei ned, siden jeg allerede har stått på ski her. På vei ned så finnes det også en hytte med servering, selv om vi nå befinner oss langt ut på breen. Jeg var nysgjerrig på om hytta var åpen denne dagen, så derfor tok jeg en liten flyby. Men det så ut som hytta ikke var bemannet i dag. Typisk Frankrike å holde stengt på en lørdag. Men, nok om det. Nå er det igjen på tide å forberede for landing. Nå har jeg kommet til isbreen som heter Mer de Glace. Og dette er sannsynligvis det største landingsområdet i hele Mont Blanc-massivet. Det var helt nydelig. En av de fineste flyturene i mitt liv. Fytti katta, det var gøy. Når man skal fly ned Valle Blanche, så må man være litt forberedt. Etter landing så er det nemlig langt igjen før man er nede. Derfor er det gull verdt å ha et par skistaver i sekken. Resten av turen må nemlig fullføres på ski, og da på den tradisjonelle måten å kjøre ski på. Etter landing så kom jeg i snakk med noen svenske skiturister. Jeg ble tilbudt å slå følge med de resten av turen, noe jeg selvsagt takket ja til. Man kan aldri få nok svenske kompiser her i livet. Så här som jag gjorde här i verkligen jag åkte lite rakt ner och sen tog jag lite vänster och lite rakt ner. Och det är mest för att liksom få väldigt lite puckligt. Och då är det lite trevligare skidåkning. Sammen med svenskene så kjørte jeg gjennom denne renna. Vanligvis er dette en ganske stri elv. Men nå på vinteren er elva fryst, og vi kan stå på ski gjennom det fryste elveleiet. Det er ganske kult og unikt. Om bare noen få uker, når snøen har smeltet, så er nok dette en stri elv nok en gang. Lite roligt att åka bobsledbana i isen. Ja. Ja, de är här och tränar lite is. Men vi er tross alt snart i mai måned. Vinteren er jo egentlig snart over. Dersom det ikke hadde vært for snøstormen som nylig passerte, så hadde det nok vært mye mindre snø her allerede. Og så fort isbreen tar slutt, så er det merkbart hvor mye mindre snø som er. Herifra så er det mest snakk om å unngå steinene og prøve å stå på ski lengst mulig. Og plutselig var det helt tomt for snø. Bare stein. Så nå er det bare én ting å gjøre. Ta skiene på skuldrene og begynne å gå. Det er heldigvis ikke langt å gå til gondolen som kan ta oss tilbake til sivilisasjonen. Her ser vi at de forsøker å bevare isbreen etter beste evne. Der kommer jeg ifra. Vi ser at det er ikke mye isbre igjen der. For bare noen år siden så gikk isbreen helt ned her som jeg står nå. Men nå har den trekt seg veldig langt opp, bare noen få år.
Så det er en brutal påminnelse om hvor fort klimaendringene påvirker oss. Etter en liten pust i bakken, så tar jeg gondolen tilbake til sivilisasjonen. Denne gondolen er bygget spesifikt for å frakte skiturister som har fullført Valle Blanche. Den tar deg opp til en nydelig terrasse, hvor du har utsikt over hele Mer de Glace. Etter en lang dag med mye aktivitet, så er dette en fantastisk plass å avslutte dagen på. Nå skal jeg ta den ølen jeg begynte å tenke på tidligere, etter at jeg hadde landet fra turen over Glacière de Bossons. Jeg skal også spise resten av sjokoladen min, som jeg har tatt med fra Norge. For å kunne komme meg ned igjen til Chamonix, så må jeg ta tog. Dette toget går mellom togstasjonen i Chamonix og opp til Mer de Glace hvert 20. minutt. Etter en øl og litt sjokolade i solen, så setter jeg meg på toget og nyter utsikten. Man kan ikke få nok utsikt her i dalen. Cirka 30 minutter senere, så er vi nede igjen i Chamonix. Nå er jeg veldig trøtt i beina, og har et veldig stort behov av en dusj. Så jeg går rett på hotellet. Da var vi tilbake på hotellrommet. Nå skal det bli utrolig godt å få av seg de skoene her, som man har gått rundt i hele dag. Og så tror jeg at jeg skal gå ut og finne meg noe mat. Men først en dusj. Først en dusj, og så skal jeg gå ut og finne meg noe mat. Da er vi nydusjet og har fått på oss rene klær. Så da kan vi gå ut og finne oss en matbit. Der har vi fjellet som jeg fløy fra i sted. Nå er det dekt i tåke. Værmeldingen spådde at det var det som skulle skje omtrent nå. Så jeg valgte nok riktig tidspunkt å gi meg på. Nå skal det bli godt med middag. Jeg fant meg et bord på et tacosted, og bestilte en meny som het Trop faim. På fransk betyr det alt for sulten. Og det høres ut som akkurat det jeg har behov for nå. Resten av kvelden gikk rolig for seg. Etter en slik dag så blir man fort trøtt. Så jeg gikk tidlig til sengs. Jeg kunne laget en vlogg om dagen etterpå også, men i morgen skal jeg til Hellbronner og fly speedrider. Det har jeg allerede laget en video om. Så jeg tror det er best å runde av denne vloggen nå med en gang. Tusen takk for at du har sett på i dag. Tusen takk for at du ville være med på en drømmedag i Chamonix. Så ses vi snart i en ny video. Ha det på badet!